Hallo sammen og velkommen til den 19. episoden av julekalenderen. Vi skal som vanlig se på pakka, vi skal åpne flakskalenderen og så videre. Ja, altså akkurat det normale vi pleier å gjøre. Fra forrige episode kanskje en liten nedgang av likes og kommentarer, men det ordner dere opp til neste episode. Så kan vi smashe heilig 300 likes, det har vært nydelig. Og det med bildekonkurransen, det bare velger dere selv. Om dere vil være med eller ikke, ja. Ellers så har jeg sikkert noe jeg egentlig skulle si, men som ikke kommer på å si. Ja. Derfor kjører vi på. 19. uke. Så får vi en sermon. En snømann. Ok, så da starter vi med en 81 pluss pakke. Kom igjen, EA. Kom igjen. Yes, the board. Kom igjen. Vær et bra flagg. Det er nedlender. Det er en spiss. Ok, det er en bastost. Ok, så har vi den her. Please, EA. Vær så snill. Få noe bra. Vi fikk en board i forrige pakke. Kan vi få noe bedre enn en bast kjedelig dost? Nei, det gjør vi ikke. En brasilianer, en sentral midt fra Barcelona, en Rafinha. Og en Chris Smalling, altså det er greit det. Ok, så i morgen så skal vi åpne en Prima Electrum spillepakke, og så skal vi åpne en 81 pluss pakke som vanlig. Kjører også på med en ekstra pakke i dag fra Marky Matchups. Come on, EA. Please. Yes, the board! Oi, det hadde jeg ikke forventet. Var det noe bra, da? Ok, fransk. Spiss! Nei! Tenk hvis jeg hadde vært Griezmann. Fikk da en Gameiro i dagens luke. En ganske god spiller. Han er fra Liga Santander. Altså, den ligaen vi har... et par andre spillere fra da. Det kan helt klart komme godt med, og det var også tre personer som tippet riktig nå. Så det er vel da fint for de personene. Også det med sånne der tips. Jeg har sagt at jeg ikke skal gjøre det hver video, og jeg kommer ikke til å gjøre det hver video. Jeg kommer ikke til å gjøre det til i morgen heller, av en viss grunn. Men det kan være at jeg gjør det i hvert fall minst to av dagene som er igjen nå. Ellers så ser, lage sånn her ut. Håper dere likte videoen, legge en like, kommenter, og så ses vi senere. Ha det bra.